Strak arm, ryggen strak arm i svingen. Kom igjen. Der, ja. Og 10 sek pause. Kom igjen. 5, 4, 3, 2, 1, og gå. Puss, puss, puss. 5, 4, 3, 2, 1. Nice. Veldig bra. Veldig bra. Bra. Kom igjen. Puss ut. Fire, tre, to, en. Nice. Fisek. Vapp, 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 vapp. 6 Opp, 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 ok. Puss, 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 kom igjen. Opp, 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 opp. Puss. Men du da, kom igjen, neste rep. Ja. Men eksplosivt, eksplosivt, gutta, kom opp. Nydelig, bra, bra gang, kom opp.